Sør-Trøndelag politidistrikt får nå et eget dyrepoliti. Målet med pilotprosjektet regjeringen lanserte i dag, sammen med politiet og Mattilsynet, er å få etterforsket og ført flere dyremishandlingssaker for domstolene. Lukas endte sitt liv på en brutal måte. Kastet i elva fra Krappfossbrua, bundet til et betongrør. Eieren fikk et halvt års fengsel. Tapper overlevde langvarig mishandling. Når det gjelder de sakene vi har anmeldt som gjelder hunder, så er det typisk at eier enten har vanskjøttet, men også faktisk drevet regelrett mishandling. Husdyr dør i sin egen møkk. Kjæledyr pines til døde. NOAH anmeldte i fjor 90 tilfeller av dyremishandling, men sakene blir som regel henlagt. Klemmer litt på magen for å se om vi kan kjenne noe mer. Theo og dyreklinikken på Veterinærhøgskolen har besøk av FRP's Sylvi Listhaug. Hun lanserte i dag regjeringens pilotprosjekt med et eget dyrepoliti i Sør-Trøndelag. Jeg tror at resultatet blir at vi får flere saker som blir anmeldt, flere som blir etterforsket, og flere som blir dømt for å utøve kriminalitet mot dyr. Satsing på et eget dyrepoliti kan også avdekke alvorlig vold mot mennesker. Disse personene som da utøver vold mot dyr, kan også utøve vold, enten det snakker om barna sine, partneren sin eller andre. NOAH for dyrs rettigheter jubler etter å ha kjempet for et eget dyrepoliti i flere år. Politiet og Mattilsynet innrømmer jo nå, også i denne rapporten, at dette er viktige saker, at de ikke har tatt det på godt nok alvor før, og at dette skal bedres. Så NOAH er veldig fornøyd med det som nå legges frem. Og Tapper skal nå omplasseres og få et trygt hjem.